så var det en del, det var ikke helt taktisk å presentere oss så hardt som vi gjorde i begynnelsen, og med det fokuset vi gjorde. Det gjorde det lett for på en måte kritikerne og motstanderne våre å gi oss et stigma, inkludert de andre mediene som selvfølgelig, for det var jo litt sånn voldsom, den presentasjonen som kom, så var det liksom milliardæravisen, sant? Ja. Hospitalen og Haudemann Andersen, og, ikke sant? Så, meg flankert, så man skapte jo inntrykk av at det var en voldsom satsing. Mm. Men herregud, vi startet ut med 1,25 millioner kroner. Det var ikke noe satsing i det hele tatt, egentlig. Men så jeg ble jo kalt inn blant annet til NRK, sant? Sitte og diskutere med nyhetsredaktøren, jeg husker om det var i VG eller Aftenposten, ja. Som om vi skulle være en likeverdig aktør med like mye ressurser som dem, som jo var en vits i forhold til hvor mye ressurser vi helt faktisk var. Og da er det klart at i den situasjonen der, så måtte vi, så prøvde jeg å gi inntrykk av at satsningen var liksom veldig stor i tillegg, og at vi skulle på en måte nærmest revolusjonere den norske medievirkeligheten, og i tillegg da, ikke sant, var konkrete på hva vi skulle, mm-hmm, hva vi mente etablerte mediene ikke hadde dekket skikkelig, så gikk jo rett i strupen på dem. Mm-hmm. Og så det er klart at det måtte jo for så vidt forvente en noen slag tilbake igjen. Og så fokuserte, dette var i 2017 og var like etter migrasjonsstrømmen som kom i 2015. Vi hadde nettopp vært igjennom en del terroranslag i Europa og så videre, og IS var, mm, var bare så vidt blitt slått i Syria og Irak, så det var liksom et fokus på innvandring og det med multikulturelle, multietniske samfunn og islam, som ble overfokusert i måten vi fremstilte Reset på da, og hva vi skulle være opptatt av, og det har forfulgt oss i ettertid. Det var en tabbe. Det tenker du? Ja, det var en tabbe. Altså bare slett en, skal vi si, vektingstabbe? At du burde, altså noe av det burde vært med, porsjonert, men at det var ikke, kanskje, det var ikke en del av ambisjonen. Nei. I 2016-2017? Nei, det var, for det, på veldig mange måter, så jeg tror aldri Reset hadde blitt til hvis det ikke hadde vært for at Donald Trump vant presidentvalget i 2016, og den dekningen som var i de norske mediene av amerikansk politikk. Det var nok det, det var det som førte oss sammen, som startet Reset. Det irriterte deg litt sånn også? Sånn. Ja, altså, for du kan si grunnen til at vi startet Reset, jeg hadde opprinnelig egentlig tenkt å prøve å få skaffe penger til å lage en tenketank. Ok. Altså mer akademisk innrettet, men policyorientert tenketank som hadde en litt mer sånn, skal jeg si, konservativ, høyreorientert i forhold til det som var dominansen på de etablerte mediene, eller etablerte akademiske institusjonene og tenketanken i Norge. Mm. Men fant fort ut at det var umulig å egentlig finne finansiering til det. Og så var det andre at okay, hvis du lager en del på en måte analyser da, i en sånn tenketank, hvordan skal du få det ut, så lenge du ikke har en mediekanal som er vennlig innstilt til det. Og da hadde jeg jo lang erfaring med norske medier allerede som ekspert og en som blir intervjuet. Jeg hadde på en måte lært meg hva grensene var for hva du kunne si, og når du begynte å bli skvist ut. Okay. Og forstod fort at du må ha din egen, du må ha en plattform, for ellers så blir du, simpelthen får du ikke muligheten til å komme ut med budskapet ditt. Så ensidig betraktet jeg norske medier da, i 2016 og 2017 når vi planla det her. Så sånn sett så ble det da, liksom, en nødvendighet å da lage sette i gang Reset som en nettavis. Mm. Det er jo litt interessant, for du tør seg innom det, for det er ikke så mange som kjenner til liksom, kanskje historien din før Reset, altså det at du jobbet som rådgiver i Norsk Utenrikspolitisk Institutt. Det var det siste du gjorde før du gikk inn i Reset. Var det som en slags, slutta du å jobbe der for å begynne med Reset? Eller ble det? Nei, faktisk var det ikke. Jeg slutta på NUPI allerede desember, altså slutten av 2011. Og da stiftet jeg mitt eget selskap, et AS, Senter for internasjonal strategisk analyse. Og jeg tok med en del av de prosjektene som jeg var involvert i på NUPI. Og det var nesten 100% finansiert av Utenriksdepartementet, som jeg drev, altså jeg drev det helt fram til Reset ble lansert i 2017, så det var det jeg drev med da. Så da var jeg, hva skal jeg si, daglig leder for kortet CISA, Senter for internasjonal strategisk analyse. Så hvis de pengene hadde fortsatt å komme inn, så kanskje du hadde ikke gått til å lage Reset? Nei da, det var ikke fordi pengene fra UD tok slutt. Okay. Altså, det var fordi jeg hadde lyst til å gjøre noe annet. Mm.
Og da var det, med det laget inn I reset her, så det virker jo, og det ikke så mange år tilbake, hvorfor ble det ikke spyttet inn mer penger I det? Liksom sånn, for det jo fryktelig lite, ja. Sånn 1,85 millioner, liksom, hvor lenge holder det lønnen til? Ja, nei, det holder, så jeg tok jo ikke ut lønnen I begynnelsen heller. Nei, altså det var, altså hvorfor det ikke ble, nei, altså det var ikke noe villighet I det, det er ikke noe forståelse I blant, hva skal jeg si, kapitalister, altså svært rike mennesker I Norge, for at du kan, for at du kan faktisk satse på en mediekanal, og få innflytelse på den måten. Mm. Altså norske, og det sikkert flere grunner til det, de har ikke den forståelsen av at det faktisk en måte å få innflytelse på. Nummer to, de nok for redde for at det skal slå negativt ut på de næringsinteressene de selv har. Mm. Og så de, mange av dem, gjerrige. Det en grunn til at de blitt så rike som de blitt. De kaster ikke bort penger på ting de ikke har noe tro på og gir superavkastning. Morsom, man kan bruke gjerrig, eller kan bruke, de er flinkere, smarte på penger. Ja. Nei, jeg vil si gjerrig. Kom man på hvilken side man liksom står på, om man liksom, om man spør ja. Penger, eller ja, hvilken vinkel man ser det fra. Ja, det men sånn, det, bortsett fra det, skal si, det du så omtalte som tabben I sted, da, sånn type som forfulgte hele veien, så ble det jo, ble reset en avis, sånn 2018-2019, sånn avis som du, hadde ambisjonen at det skulle bli, som du håpte at det skulle bli, og at det formet seg I riktig retning, sånn utover det? Ja, så mens det pågikk, så var jeg for så vidt greit fornøyd. Mm. Altså, vi vokste jo raskere I antall lesere enn man strengt tatt kunne forvente. Det ikke lett å etablere en ny mediekanal, og en ny nettavis og endre folks medievaner. Så I forhold til det så ble vi jo veldig raskt den største alternative nettavisen med god margin I forhold til antall lesere. Og da tenker vi foran type dokument? Hovedsak da, dokument, ja, som dokument, hadde holdt på lenge. Som hadde mye av det samme publikum, eller for så vidt. Ja. Men det selvfølgelig, mye av det skyldes jo også saken rundt Trine Skei Grande, ja, som det, vi hadde. Ja, det var det, den som... Men vi hadde jo veldig mye oppmerksomhet også helt I begynnelsen, altså så mye at serverene våre brøt sammen første dag, fordi vi fikk så mye oppmerksomhet, sant? Ja. På grunn av at det skulle være milliardæravis og den pakka. Det kult å kunne skryte at serverene bryter ned, det sånn, da, føler, ja. da har du fått det nå. Ja, ellers har du gjort en jævla dårlig jobb med å forberede deg, sant? Ja, eller jævla dårlig servere. Ja. Ja. Jeg ville holdt på det første der, så det, så det høres mye bedre ut, en sånn Big Brother fikk internett å knekke på begynnelsen av 2000-tallet, så jeg sa, fy faen, da var Big Brother stort, altså det sånn... Jeg har til gode å knekke de serverne på Telenor Arena her med podcastene. Jeg tror man har tiddoblet meg opp der liksom, for å være I nærheten der. Altså. Men, ja, saken vår var jo at ikke sant, vi hadde sagt at klokka 21, da vi I gang, så da satt så mange, sant, og da brøyte sammen. Men hvilken, var det på en spesiell sak? Eller nesten, da nei, da, det var rett og slett bare lanseringen. Folk var lansering, så forventningsfulle. Ja. Altså, den har jo brutt, vi hadde jo også ikke sant, noen topper på lesingen noen ganger hvor ting ble, om det brøyt for så vidt sammen, eller det gikk veldig tregt. Da.